Dette en hundekjeks. Den tilhører skjermplantefamilien, og den spiselig. Alle deler av planten spiselig. Bladene trekantet, 2 til 3 ganger finnet, og de nederste finnene står på et skaft. På oversiden av bladstilken så det en renne. Blomstene små og hvite og står i doble skjermer. De har også et eggrundt småsvøp. Stengel ribbet. Og nederst den hårete og har ofte toner av lilla. Den har en lys perlerot. Hvis du skal bruke denne planten til mat, så må du kunne den. Den har noen forvekslingsarter som veldig giftige og veldig like. Så skal du spise hundekjeks, så må du kunne den godt.